Yes! Vi klarte meg ut av det. Hvor var vi sku? Feil vei. Jeg trynet. Vi ser bort her. Bort, vent til, jeg må snu meg først der, ok. Over brua, eller? Ja. Nei, jeg håper, åh. Datt du igjen? Ja. Åh, nei! Something useful? Og så spreng mens han er dritings, det er jo verre enn å styre en båt, for faen. Oi. Jeg må gå og lute litt engelsk. Ned her. Nå, det er giddesh. Hva gidder dere? Alt for full. Han er alt for full. Ja, hva skal du drikke så mye da? Han driver seriøst og tryner hver femte sekund. Oh, det er jævlig bra. Ok, stikk opp. Dude, jeg har prøvd å gå opp en trapp i fucking ett minutt nå. Åh, der klarte jeg det. Yes. Ja, hva er det hvis jeg spiser? Det vet jeg ikke. Fy lær. Åh, stikk opp. Sånn, ja. Han går jo baklengs og sidelengs. Der er du, ja. Hvor er Rambo? Fuck you, bitches. Ser du? Der gikk jeg Rambo. Klikker. Bra, du ikke så at jeg drev til 3-4 sek før du kom. Ja, men jeg tok han store. Ja, han har holdt på med i flere minutter. Smasher eller tryner hans med ham. Bra gjort. Ok, jeg har ingen bremse, så. Ok, vi går ned til høyre her. Det er venstre. Ja, jeg sa ned her til høyre. Ok, etter at vi har gått ned. Jeg kan faktisk klatre i veggen. Du må hoppe ned, du. Er det høyre her? Går vi jo rett opp igjen. Vent litt. Det var litt for tidlig. Har du lite helse? Rett under halvparten. Sånn. Litt mer bra. Jævlig Markus. Det er avhengig av stammen da. Hva sa du? Du er fortsatt gul. Ja, ok. Se her borte. Oi. Hva er vann? Hæ? Sa du det var en mann? Nei, det var bare vann. Hei! Slutt, slutt, slutt. Gå inn. Dø! Dø? Jeg sa dø! Var det noen der? Ja. Han er død nå. Lutt. Skal vi se her. Ja, bare hold det på høyre sida, så kommer vi dit vi skal. Jeg ser folk. Zombie. 2, 3. Vent litt, nå har vi spawnet første gang. Bitch, graten. Oi, den der feite ble litt sur. Ja. Kom an, der er det folk. Stikk av. Det var nasty, jeg tror jeg knakk halve beinet hennes med apen. Men det falt en bating her, oi, helt sikkert. Ja, jeg vet, jeg bare sprang, å fy faen, jeg knust hodet hennes og splatt. Nice. Det er så stygt når man knust trynet på dem med jævla hammer. Du vil ikke dø! Jeg har 2 stykker her. Jeg må få stamina min, nei. 2 freakills. Å, jeg knust hodet hennes, så jeg begynner å bli flink på å knust hodet. Slutt, slutt, jeg skal ta høyet hennes. Nei, jeg skulle ta hodet. Ser du? Du kan fortsatt ta hodet hennes. Jeg knuste hodet på han, og han. Ja, ok. Jeg vet ikke faen hvorfor det ser ut som han her blod både fra hodet og ræva si, men. Det er helt greit. Du ser han blør fra begge siden. Jeg ser ingen her. Seriøst? Ja, de spawner på meg. Så ser jeg. Ok, look for supplies on the beach. Ja, her ute er det grønn sirken. Hvor er det blodde ting? Se, er det den? Flexible hose? Jo. Ja, du fant bandasjen da. Du er flink. Jeg vet. Se, ok, gå gjennom her, så kommer vi... Om et lite stykke til ny plass. Ja, bort på den
brygga der. Dø. Det er bak deg. Bitch, sett deg ned så jeg kan knuse trynet ditt. Nice. Der var ett hode mindre. Ok. Bli nære. Ett hode mindre. En, noen. Der, ja. Knuse hans hode. Jeg begynner å bli flink på å knuse hodet hans. Det er bra. Jeg òg. Begynner å bli fint. Energy drink? Yes. Absolutt. Det er... Det er mulig å komme seg inn i bygningen her, på en eller annen måte. Kan vi bare... Nei, jeg prøvde før. Ja, det er jo masse loot der. Ja, jeg vet. Det nærmeste kan du ta uten å gå ut. Inn. Se her. Men, hvor jo, det var skuen, jeg fant en dør her. What the fuck? Vi ser ut på brygga. Du fant en dør, ja, men du kan ikke gå igjennom den døra. Nei. Jeg sa at jeg fant en dør. Ja, er det den? Zombie! Kom opp. Oh shit, han kastet noe på meg, den kuken. Hvor faen ble han av? Jeg slo han så ble han borte i verden. Der ja. Der. Da, stikk av. Å, jeg må passe på å ikke utlegge handskene mine. Paddle, det er fetchy. Lemon juice taken. Oi, jeg må helse her. Åh, deilig. Åh, hva er det du? Dette kan være useful. Ja, jeg fant food supplies. Se her. Det må da være en måte å komme seg inn her på. Åh, fuck det huset da, faen. Nei, det er jo et... Kan vi komme oss gjennom via taket, kanskje? Dude, gjør heller objective. Ja, åh, jeg tror jeg fant en vei opp. Se, ja, jeg fant en vei opp. Du og dine apelekene dine. Hvor i helvete gjorde du det? Jeg åpnet døra for deg, jeg. Sånn. My name is Angela Guerra. My husband Paul and I are Peace Corps volunteers. We've been in Palanai, working in a small village in the eastern highlands that had no electricity. Nei, jeg spreng mot siste område da. It has been an amazing time, and they taught us so much more than what we taught them. But after 2 years... Vent, jeg har oppgradering her. Unfortunately, skill points? Yes. Sure. Enables health regeneration while drunk. Okay. Så jeg kan både gjøre mer damage og health regen mer når jeg er full. Drunken master. Drunken master og medicinal purposes. Selvfølgelig. Se. Ok. Vi må ut i vannet. Ok. Åh, hold din kjeft, bitch. Endelig. Nei, du... Hæ? Slutt å skyte folk! Nei, de som brenner. Sånn. Blir det vanskelig å... Åh, shit, han kastet ting på meg. Åh, det er ikke så cheat. Åh, dude. Hva? Hver gang jeg unlocker noe, så må jeg... Er du død? Igjen så kan ikke jeg angripe. Seriøst? Hva som bølla hun? Ja, jeg sto der og spennet henne i trynet på stand. Her ute. Sånn, nå kan jeg angripe igjen. Så hver gang jeg opp... Jeg bruker noen skill points, så må jeg... Yes! Unequip og equip et våpen igjen for å kunne slå folk. Ja, ja. Ok, vi har alle tingene her. Bitch, dette ned! Fucking bitch. Stikk av! Åh, nasty.
Hun mistet en fot. Ja, det var sku kapp på øyet, og så spennet du jo sånn at foten kom i veien i stedet. Så jeg ser quests. Oi, jeg har ikke helt. Talk to Chimamanda. Det er henne. Med? Okay, i basen. Hvordan quest er det vi er på? Vi holder nå på med Heavenly Gift. Ok, sånn. Så finn ut... vi må vel bakover da? Ja, jeg må gå tilbake igjen. Nei, det er denne veien. Denne veien. Nei. Vi skal tilbake til base camp. Bare kom hit til slåssing her. Ok. Du er i full gang, du. Yes. Du er... Han. Stikk av. Sånn, ja. Bitch, shut the fuck up. Execution. Åh, jeg kan holde det. Jeg sa execution. Sånn, ja. Ja, ah, det gjorde du også. Ah, ja, nasty. Finders Keepers, 90 av 100. Helt bra. Ja, jeg sa jo det. Det så interessant ut det her. Ja, det er sånn cheat som visste jeg. Hem? Cheat? Cheat? Hva er det snakk om? Var ikke det du sa? Nei, det er slik som visste jeg. I det veldig trange huset, husker du? Aha. Det er noe sånt igjen, tror jeg. Åh, dude, jeg har ikke liv på det her driten. Åh, du som er inn hit. Åh, fucking shit. Du, bare spenn de rundt. Ta de på den andre siden. Jeg tar de her. Det er en stor jævel der, oi. Ok, rygg tilbake. La oss få en kontroll her. Har du noe å kaste på dem? For å si at du har det over tid? Det har jeg helt sikkert. Ok, spring ned her. Du, jeg kan ikke ta mer avstand. Åh, crap, jeg døde. Ok, de slo meg ned. Åh, shit! Åh, hva faen, han sprengte! Ja, det var det jeg kastet på dem. Ok, det tok jævlig mye helse av meg. Ok, Bitch! Det er den der på gulvet der, ja. Jeg kan knuste trynet dette uten problem. Jamen! Kom bort her. Vi kan få han til å gå over illen. Ok. Jeg kan... Hvordan ild? Det som er her. Vi brenner jo ikke på den. Hvorfor faen skal han gjøre det? Hvilken faen gjorde det i sted? Det er bare å spenne han inn i den. Ja, prøv. Sikker på at det ikke var det jeg kastet på han. Det var før du var med en styrdog ned, da. Ja, akkurat så nå. Ja. Nei! Nei, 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 ikke kom imot meg, svinger jeg snar med. Nei, men, heldig godt det dodger jeg, da. La meg ta de nailsene ut av han. Wow! What the fuck? What the fuck? Kan vi spreng tilbake? Holy shit, what the fuck was that? De bare stormet ut av faen. Oh, shit. Fuck you. Ja, vi må stikke av. Der kommer han, jævvel. Ok, stikk av med deg. Hvor er han henne? Han er død. Ah. Nice. Skal gå lenger inn? Ja. Jeg må hente våpen jeg kastet fra meg. Ja. Du sa ja som... Åh, shit. Allerede flere. Nice. Der kappa jeg høyet han. Ok, han vil ikke la høyet sitt i kappa. Det er lutt. Jeg får bare cut damage, jeg får ikke execution. Tearing handball. LP4000 battery. Nice. Snack, snack, snack. Jeg skulle gjerne hatt noe av det. Du, jeg har lavet stedet her. Seriøst? Jeg har fire... Shit. Hæ? Når jeg går opp på den
flammene, så... Ja, det gjør vondt, ikke sant? Ja, men det er ikke sikkert det er vondt for han. Jo, jeg så han ikke over det her. Han var immun, han sa det til meg. Så du er zombie? Nei, jeg kan bare oversette språket deres.